spiller Tinder Nina Turtles. Across the Shadows. Sånn som førre gang, så er det er et lydopptak. Så har jeg tatt opp etter en lyd. Da må jeg ut. Men jeg håper at det går opp med et nettet, så kommer det til høyre min. Sånn at jeg spiller. Nothing. We're fine here. All quiet. Carry on. Definitely no turtles here. Okay. We can't let anyone interfere with this operation. No, sir. We sure can't. Down at the tattoo joint on Elm Street, there's something strange going on down here. Send a patrol car. I forrige episode, si ifra hvis bildet er dårlig, fordi i dårlig størrelse, fordi at jeg vet ikke helt hvor det gjelder det. Let's cut through here to the next alley. Men si ifra, fordi at jeg vet ikke helt om det er dårlig eller bra eller noe eller noe. Okay, I give up. What the heck is all this stuff? This is amazing! Look at all of this great high-tech stuff! I could build almost anything out of this! Could you build a robot? Yeah. Could you build a flying skateboard? Yeah. Could you build a pizza? Well, yeah, I guess a pizza oven, but why? They're building a pizza joint! Can we go there? Så ja, jeg begynte å spille dette fordi at jeg er veldig glad i
Teenage Mutant Ninja Turtles. Jeg så en del på Teenage Mutant Ninja Turtles. I hate that tortoise in the hair store. Why is that, Donnie? I mean, it's a land race. It's not fair. Just put that rabbit in the water and see who's gonna get to the finish line first. Så på en sånn animert film, men det er det. Og så har jeg spilt et sånn, en sånn der... Brawl-klone, har vi tatt sagt. Eller en slag. Det var i hvert fall en Brawl-klone som jeg spilte. Og så spilte jeg jo nå dette her da. Eller har spilt på en måte med det. Det er jo vel det kult spillet her da. Fakten da når det gjelder Teenage Mutant Ninja Turtles i de originale scenene, så hadde faktisk alle på seg sånne røde bandaler, eller hva man skal kalle det. Du har lest Rings, ikke? What was the main thing you learned? Watch your opponent. Move and think faster than he does. That's it? It turns out that's a lot. Alle hadde på seg rød, i stedet for rød. That smells awesome! Pizza! Stay focused, Mikey. We gotta catch up to those purple dragons before they steal whatever it is they're after. Aw, we can't get a pizza to go? Og for det med så er det bare Raphael som har den originale. Her er litt dumt snart, for at jeg skulle bare teste ut. We can't go that way. Too many people. Jo, men jeg visste ikke at det kom til å skje med en gang. Så, jeg var litt dum, kan man si. We could really use some disguises. Like what? Like, maybe I could make some kind of force field that made us look like regular people. That way we can walk around. What would you do? I don't know, go to a movie? What do normal people do? I have no idea. Det gjør ikke det. Det skulle bare visst. Get down, guys! Behind those dumpsters! Wait, the heck was that? Did you see that? Apropos film. Okay, they're leaving. Hey, look, there's a purple dragon headed down the alley. Aw, the poor guy's all by himself. He's mine. Endelig hvor man kan bytte, ja, det er sant. Ninjas must always be unseen. Jeg er helt enig på hva jeg snakket om. Jeg har helt klemt på hva jeg snakket om. Unnskyld. Hvorfor det er. Men jeg skal prøve å få lest litt mer. Jeg skal prøve å få lagt flere episoder snart. Mot av denne serien her også. Det er en veldig bra spørsmål før det. Jeg glemmer å fortsette mer med serien. Og jeg håper dere også gleder det. Og så håper jeg dere gleder det til å... Se mine andre serier, som for eksempel Star Wars, eller Lego, Marvel. Knockout! You do know that ninjas are supposed to be quiet, right? You will remember your training. Yeah! Check nice. This out! Here come your buddies. Take care of these guys, and let's head for higher ground. Som ser på, som vet om Desogon, jeg
har planer om å dra på Descon. Jeg vet ikke helt om det blir noe av, men jeg har planer om å dra dit. På Descon 50. Hvis det passer for meg. Jeg er ikke helt så dum på det. Skal prøve å snakke litt med Thomas om vi skal dra. Eller ikke. Moving on! Når det ikke kommer. Men Come closer, dragon loser. I had a turtle as a pet when I was a kid. Check this out. Kulte. Og for det, hvis du ser på noen ikke kjenner meg, så kanskje vi kan bli sendt for det. Watch this. Det kommer bli gøy. Men så jeg bare sier det fordi jeg vil. Selv om det kan være. Hey, look! We're out of bad guys. Akkurat nå så er jeg, vi snakker så vet jeg at det ikke har så mange fans. Men det går greit. Det motivasjonen jeg har er at jeg faktisk har noen fans å drive med. Noen fans som ser på. Ikke å være fans, men noen som ser på. Og at jeg faktisk har noen fans på denne videoen. Det er nok motivasjon til å holde på i flere år. Eller fem år før det. Så den eneste motivasjonen jeg trenger noe mer av nå, er at det kanskje vi ser på. Hvis jeg får flere kommentarer til Carl Kurtzel. Og Tino Gaming. Og kanskje også kommentarer fra... Nei, det skjer nok ikke. At jeg får kommentarer fra Gamesverden og spiller på. Ikke fordi han er utenlandsk, han er amerikansk. Så han er litt basically ikke forstått hva jeg prater om i det hele tatt. Så det skjer nok ikke til hus. Og hvis det hadde skjedd, så tror jeg at jeg hadde frikt på ganske så ut. Everyone, ut, come on! Ja. Hey! Remember that episode of your show where they got replaced with evil versions of themselves from another universe? Yeah. What do you think you would be like in that world? And would Shredder be like the world's lone hero? I wonder if he'd wear a mask. I definitely want a goatee and a sash. Yes. Got some pizza here. Nå så jeg at mikrofonledningen var litt sånn ute, så jeg håper at det ikke har gjort noe skade på videoen. Nå da. Forrige video. Hvis jeg har gjort det, så beklager jeg så uholdelig mye. Men jeg så ikke det før nå, dessverre. Så, dessverre. Jeg føler at jeg har gjort noe særlig sånn uholdelig mye skade. Hva er det for noe? Holy cats, get a load of the size of these guys! They are big, but did you seriously just say holy cats? The bigger they are, save it. Okay. Done and done. Dumb and dumber. Boom. Down you go. Nice try. And another. Okay. Countering special attacks. Some enemy is a powerful special attacks. To counter these, you must unlock Toad's special counter. Her upgrade ability. The waiting is always a great option here. Watch for the green glow around it. Press to wait.
Ok, så jeg skal fylle mellomrumsfarten til... Focus on one at a time. Nå synes jeg vi må vinne nå, for jeg er ferdig med det. Jeg tror vi skal vente litt på det. Jeg må stoppe nå. Vi må gjøre oss ferdig med kampen for det. Kom her. Who's next? Level up. Each time you level up, four ability points are earned. These are used to unlock new moves and abilities with a stat screen. Good. So this stat screen I have for. Press. Enter the pause and go to stat screen. Okay. Weird. Good job. Very good. Yeah. Weapon mastery. Kick master. Make a lancer. Ja, men det er ikke nok til mer. Men det er lurt å... Det er vel kanskje lurt å spare den på sånn da. Ja. I'm sure. Woo! Z-team, you out there? Yeah, we're on. You have a location yet? Let's see. Yeah, next rendezvous on Windsor. 811 Windsor. Copy that. Okay, copy that. But what's there? What's at 811 Windsor? If I had to guess, it's their next stop, their next takedown. Hey, isn't that April's apartment building? Yes. Yes, it is. Okay, you remember it has that staircase all the way up? Let's go that way. We can get over to their rendezvous faster and stay out of sight. Hvorfor beveger han på seg uten at jeg... Død, stopp! Stopp. Hvorfor gjorde han det der? Nei, jeg skjønner ikke. Som sagt, jeg er ny til dette spillet, så... Kanskje hvis det er noen av dere som ser på vei hvorfor han gjorde det der. Eller? Se meg, jeg legger ned en kommentar under videoen, så... Kanskje jeg forstår. Ny til da, takk for nå. Ha det bra. Takk for å se på. Følg med på neste episode. Ha det bra.